Har jeg ikke slått den på, sier du? Skal jeg slå på? Vil du spille keyboard? Hæ? Ja, gå ned da. Gå ned. Kan du danse? Gå ned. Nei, gå ned. Gå ned, jenta mi. Bra, flink jente. Vi slår på da. Fint, du spiller for høyre. Hvor flink du er. Gå ned. Bra, du skjønner at vi er jo... Du er flink, sier de for høyre. Nå kan du spille. Vi venter jo på sånne unger, er det heter da. Til sånn, hva heter det? Trick or treat. Ja, kan du spille. Og ordner opp, ja. Kan du spille keyboard? Ja, så bra, fyre min. Bra. Og... Så fint du spiller. Kan du spille de mørke tonene? Sånn har vi det. Ja, du er flink. Da kan du komme ned. Og spille litt til.